Noen ganger forsvinner historier og blir erstattet med nye. Historier om menn som kjempet for friheten, og om de som prøvde å stoppe dem. Hendelser som ikke passer til det nye verdensbildet forsvinner i arkiver. Det regnestykket som Orkla har prestert der, det er manipulert. De sterkeste tvinger sin versjon igjennom. Sannheten blir tatt med i graven av de som vet. En par tider, som sagt, han orket ikke. Han orket. Skulle han overleve, så måtte han fortrenge det. Graver vi virkelig dypt, dukker Landsvik-saken om Orkla Gruber opp. Personer forholder seg tause i nesten 70 år. Men altså, de har vært hjernevasket. Totalt. Men erindringene er ikke tapt. Prat ikke!